Rødt som ørnen stig. Jeg burde si det er to grupperinger i verden som ikke har humor, og det er nazister og satanister. Neida, kom igjen! Mens Eva Braun koker kaffe! Når du er så aktiv ellers, så går du hit for å roe ned, kjøle ned turbinen, mentalt og fysisk. Så her er jeg nesten hver dag. Jeg bruker å si det at jeg har brukt 50 år på å bli glad i meg selv, og akseptere meg med mine pluss og minus. Jeg har en egenskap at jeg har en radar på høyet som suger inn mye, av og til for mye. Så av og til så har jeg vendt denne fantasien imot meg selv, og det har ikke vært godt. Så har jeg fått angst og uro og sånt. Men folk, jeg prøver å tone ned det her med kunst og kunstnere. Og det ikke så mange hemmeligheter med kunstnerisk arbeid eller artisteri. Det veldig mye håndverk. Akkurat som... Ja, NN. Ja, der har vi en testosteron. Der går det mye rundt i motoren og lite opp i høyet. Vi er i Malmbyen, Narvik. Her har Carl Gustav Gjertsen atelier i toppetasjen på en av bygårdene. Noe som også kan merkes i nabolaget. Allah akbar! Og det er nok som oppfinner og spilloppmaker han er mest kjent. Blant annet satt han sitt preg på TV-programmet Du skal høre mye, hvor han var fast bidragsyter i en årrekke. Etter at den her har vært på rorbua, så fikk jeg ca. 17 trusseltelefoner. Men til daglig er tempoet et litt annet. Carl Gustav deler atelier med kona Marit Myklebust. Hun er tekstilkunstner, mens Carl Gustav er utdannet grafiker. Jeg lager et trykk her som heter Skating and Rocking. Det er en kar som kjører og går på i skate. Og jeg har en sønn som er veldig glad i skateboard, så jeg måtte jo lage et bilde til ham da. Så jeg har vært veldig opptatt av å dramatisere det med kunstnerisk arbeid. Det er mest håndverk og så må være edru og godt humør. Han har med rette valgt å kalle seg for multikunstner. Som en av flere kunstnere er Carl Gustav invitert i konkurransen om den prestisjetunge utsmykkingen av Tromsøs nye bibliotek. Dette skal bli en modell av en 5 meter lang skulptur. Nå har Tromsø rein i sitt kommunevåpen. Og du kan jo kalle det for en klisjé, men jeg prøver jo å fornye klisjéen ved å sette vinger på og klone den om til en Pegasus. Så det går altså ut på å dekorere biblioteket i nye biblioteket i Tromsø. Det blir artig hvis man vinner. Da er jo økonomien berget et halvt år fremover. Hun er plaget med psyken. Jeg er plaget med angst som jeg, og depresjoner som jeg har fått gjennom mange år. Og så jeg har jo hatt forskjellige opplevelser av psykiatrien. Og det er veldig få som hjelper de psykisk syke på en ordentlig måte. Så jeg har laget en sånn her sak for de psykisk syke som maskinivær for å beskytte seg. Her er det jo fra MG42, tysk våpen, og så er jeg bygd om krykka. Og jeg har laget en annen krykke her. Den heter Psykiatrien i Ofoten. Psykiatrisk ettervern i Ofoten heter den her. Og som dere ser, jeg har startet handtaket med en kniv med egga oppover. Og det går ikke tilbake på. Vi har hatt fæle opplevelser der. Det er mye som er jævlig her i verden, men kanskje noe av det jævligste er å være plaget med sinnets helse, som jeg har vært i mange år. Jeg har til og med medisin her. Her. Soloft, antagelig heter den. Lykkepill. Jeg har funnet ut at du må komme av tysk. Soloft, du må gå på loftet for å legge det. Du blir så dårlig i nerven. Klart det er dyre greier her. Jeg forstår jo det at de skulle være erstatning. Carl Gustav sitt engasjement for et bedre psykisk helsevern har også ført til problemer. Dette er suvenirer fra det som mange mener er hans minst morsomme påfunn. Dypla varte og greier. Har du brev her fra advokaten at hvis de ikke betaler, så må de... Det er død og djevel omtrent. Ja. Erstatning domkirken 25.5.
og greier. Norsk Rikskringkasting. Deres ref, vår ref og Mikkel ref. Nei, jeg var i Trondheim for et par år siden for å besøke sønnen min og for å åpne utstilling og ha et show der. Og det første møtet når jeg kommer til Trondheim, det jo 20 BMW-motorsykler, nylakkerte av politiet og greier, som kjører opp i ruta. Og jeg tenkte på det at, herregud, så mye ståk for at to skal gifte seg. To som for så vidt er ganske anonyme, har ikke gjort en skapte av grein, egentlig. Så da, en sjelden gang, jeg blir jo sjelden sint, men da ble jeg sint. Her er nyhetene fra NRK Sør-Trøndelag. Noen har kuttet 6 av NRKs kabler som var lagt ut i Trondheim i natt. Sabotasjen er meldt. Før prinsessebryllupet i Trondheim prøvde Rorboas moroman Carl Gustav Gjertsen å stoppe sendingene ved å kutte NRKs TV-kabler. Mannen som har kuttet NRKs fjernsynskabler i Trondheim sentrum de to siste nettene ble tatt på fersk gjerning i natt. Etter at det forlot buskaset og hadde klippt, så kom det en sekuritetsvakt som hadde sett det her. Og havnet inn på et politikontor og satt en kar med skrivmaskin og tok opp avhøret. Jeg sa det stort sett sånn som det var. Det var så forbarka på pengesløseri i forbindelse med bryllup. Det har vært to bryllup. Det er jo både Håkon og Märtha gifta seg med biskoper og alt. Og store og kanapéer og fine biler. Det synes jeg er litt godt å ha drevet så på draget, faktisk. For at da kan det ikke bli verre. Det er jo ikke masse ord. Men du angrer ikke? Nei! Hæ? Skriv det, sa han sammen. Ja, da, noen knuller for regnskogen, og jeg kapper for psykiatri. Jeg får jo til stadig et spørsmål om at hvordan klarer jeg å gjøre de her tingene, eller hva som helst som foregår oppi høvet mitt. Jeg ringte opp på sykehus på røntgenavdelingen, og jeg tenkte at her ble det lang ventetid. Og mot hva jeg trodde, så var de strålende bli og velkommen, og bare kom og fikk time og alt mulig, så jeg var helt sjokkert. Jeg skjønner ingenting. Jeg har vært død før jeg følger fra. Det er sånn som vi skal trekke inn igjen et par, men hvis du vil, så kan vi gå og filme nå. Kan du sånn? Også det fineste med en døren du skal... Og blokke ut, er det for fint å sette, ja. Det er sånn som bikken her, de blåser opp ballene. Det blir så... Har du sett? Jeg har tenkt på det mange ganger. Er det sånn engangsutstyr? Ja. Ja, men du kan vaske. Nei, sier du det? Ja, du kjører den igjen. Vi er på. Oh my god. Vi skal... Har du sett? Det er så mange som spør hva jeg har inn i høy, og dermed så nå vil jeg bare få det undersøkt. Få et bilde av hvor det ser ut. De hadde akkurat fått nytt utstyr også. Det kom der, men det er klart jeg hadde jo noe i bakhånd. Jeg hadde med en stor mutter, så jeg teipet på høyet på siden. Ja, det fungerer bra, den her. Ja, det er godt! Men det er jo ikke sånn at man... Ja, det er det! Kaputt, står det. Hva betyr det? Kaputt betyr skalle. Skalle, ja. Så vi høres vi nå en gang. Greit. Ja. Og hvis vi merker at du får noe på noen... Ja, så er det... Skade etterpå, så... Så det var det å komme seg ut her i levende liv. De skal ikke klage på helsevesenet til det her. Kan vi få hent sykehusinngangen i Narvik? Nå er vi fresk. Hovedinngangen, ja, takk. Hei. Jo da, der kom du på plass. Fy faen. Det her er minnet meg faktisk om sekvenser fra et utsnitt fra Likledd i Torino. Bare ikke det Messias akkurat. Ganske sterkt det her. Man blir påminnt om livet og om døden. Og å stå her da med sitt eget røntgenbilde og i... Ja, men jeg prøver å unngå å bli sentimental for at jeg er... Det er ikke noe unikt som skal tas vare på. Jeg får være takknemlig for at jeg har et rikt liv. Ja.